jeg synes den her sitter mye bedre på ansiktet mitt enn det vanlige sheet masks gjør. God morgen! Jeg er midt i å filme en first impression på øyemasker. Oi, dra den. Ja, sånn. Ja, jeg driver og filmer first impression på øyemasker. Så skal jeg dusje nå og få gjort meg klar til jobb senere i dag. Jeg skal ikke på jobb før klokka to, og klokka er ikke 11 engang. Men tenkte jeg skulle få filmet denne first impression, for den skal ut på onsdag, hadde jeg tenkt. Og det er noen masker som jeg fikk i Soap & Glory-kalenderen min i desember. Så det er på tide at jeg prøver dem. Og jeg elsker sånne øyemasker som det her. Så jeg har brukt halvparten av tida, eller det har gått halvparten av tida. De skal være på i 30 minutter. Det er ganske lenge i forhold til hva andre sånne øyemasker som jeg har testet skal være på. Men funker. Eller det er deilig å ha dem på i hvert fall. Da er det ting nummer to som testes, som er en sånn ansiktsmaske fra Soap & Glory. Den her kom i to deler, noe som jeg synes var helt genialt. Pluss at den er i samme på en måte konsistens som de øyemaskene, sånn der sånn gelé-aktig, alt jeg på å si. Så jeg synes den her sitter mye bedre på ansiktet mitt enn det vanlige sheet masks gjør. Jeg tok også helt feil av klokka. Jeg vet ikke helt hva jeg har tenkt på, men klokka var mye tidligere enn 11 i hvert fall. Jeg kommer til å være ferdig med alt sammen klokka 11. Så det er bra. Jeg har nettopp snakket med pappa, eller nettopp og nettopp, før vi spiste frokost, snakket jeg med pappa på telefon. Han har hjemmekontor, og kjeder seg litt. Men det var koselig å få snakket med han. Begynner å bli en stund siden jeg har sett den, for å si det sånn. Men ja. Jeg har også fått melding av Pia. Pia fikk tatt CT i går, eller i natt. Og hadde vist ikke vært tilbake på rommet sitt før klokka var nærmere to. Hun tok også MR til morgen i dag, men de har ikke fått noe, hun har ikke fått noen prøveresultater derfra enda. Så vi får bare vente og høre hva de sier. Da er jeg kommet til jobben og skal jobbe litt. Ble jeg bare liggende i senga og se på TikToks i sted, frem til jeg måtte føne meg, og så ringte jeg på lyst til mamma. Så jeg snakket litt med henne. Men nå er det på tide å jobbe, og så ses vi etter jobb. Det er litt rart å skulle være på jobb, men det er også veldig deilig. Hjelpes. Men vi ses etter jobb. Jeg har snakket med Pia, og hun skal ikke hjem. Hun regner ikke med at hun kommer hjem i morgen heller, for nå har hun snakket med en del leger, og de har sagt det at de sender hun ikke hjem før de vet hva som foregår i hvert fall. Og det har vært en fysioterapeut inne hos hun i dag, så hun har liksom, når hun fortalte det at når nevrologen hadde vært inne nå, så skulle hun stå oppreist, og da hadde hun liksom tatt 2-3 personer for å liksom få hun til å stå oppreist, så hun har fortsatt ikke styrke i beina. Så de får bare ha henne der, så de får funnet ut hva som skjer, tenker jeg. Litt kveldsmat må til, så jeg har smørt meg brødskive med, ikke leverpostei, servelat og agurk. Det er utrolig godt. Det er sånn, jeg spiste masse når jeg var yngre, og så er det liksom sånn, får jeg helt illa innimellom. Petter og jeg har sett på litt Criminal Minds i dag, og i dag er jo siste dagen som Criminal Minds ligger ute. Det kan godt hende at det er fjernet nå. Faktisk. Men ja, ja. Vi rakk ikke halvveis i sesong 12, men vi fikk sett litt av sesong 12 i hvert fall. Så får vi se om vi får sett, eller vi får tak i, jeg har kjøpt sesong 12 på DVD. Sånn at vi kan se ferdig den i hvert fall. Og så er jo det her en veldig bra serie, så gjør jo ikke noe å ha den på DVD, fordi at da får vi sett den flere ganger. Hvis han tydeligvis ikke skal ligge ute mer, så er jo det veldig greit. Nå skal jeg ta og redigere vloggen. I morgen så kommer det folk og skal vaske her, så jeg skal faktisk låne leiligheten til Pia på dagen, før jeg skal på jobb, og så skal jeg få redigert litt. Jeg skal få spilt inn en podcast som skal ut på onsdag, se om jeg rekker å redigere den også, og så vet jeg ikke helt hva annet jeg skal finne på.
Men jeg skal i hvert fall være der, sånn at jeg ikke er i veien for noen her. Og Petter skal ha hjemmekontor hos foreldrene sine. Så da er jo det greit. Så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så snakkes vi i morgen.